Ok, gutta. Nå starter alvoret. Jeg skal ikke lure deg og si at det ikke blir tøft. Du kommer bli sparket, bokset, taklet. Det handler om deg. Ta du turen. Klinkes det opp i krysset. Stå frem, rette ryggen. Og jeg skal være med deg. Jeg skal være med hvert eneste spark. Vi skal stå bak, vi skal heie, og vi skal fortsette å drømme. Og la sammen gå ut og klinke til og gjøre Tippeligaen 2012 til the best ever. Kom igjen! Vi elsker fotball.